Velkommen til stipendutstillingen ved Telemark Kunstsenter og lanseringen av stipend fra delegerte tildelinger fra Billedkunstnernes hjelpefond. Stipendet på 20 000 kroner og ett av fem stipend fra BKH i år. Stipendet går til Anne Stabel for verket fra serien Herbarium Tinctorium, som laget mellom 2019 og 2020. Verket tredelt og består av plantefarget garn på kartong, innrammet i hver sin bildramme. Årets stipendkomité består av kunsthåndverker Maria Manuela Rodriguez, bildkunstnerne Siri Austen og Are Mokkelbost. Her deres begrunnelse. Ved å veve tråder direkte på papp, kombinerer Anne Stabel vev og tegning på en måte som fremhever trådenes farge og vevens graveringsaktige strukturer. Farge og linje fremstår som likestilte størrelser, og arbeidene viser en idérikdom innenfor et stramt rammeverk. Verkene har en ytterligere dimensjon ved at trådene naturlig farget av kunstneren selv, med utgangspunkt i sanking på spesielle lokasjoner i Norge og Tyskland. TKS gratulerer med stipendet!